da å bli hentet, bli hentet på... På skuffen. Ja. Kjørt på skuffen. Ja, du var kjørt på skuffen. Ja. Diger traktor og diger skuff og ble løftet opp og kjørt av ålet. Og så åker vi hit, og her skal jeg feriere. Kjempeflott. Vi kommer fra TV 2. Vi kommer fra TV 2. Nei, det er ikke en fære. Så bare lurte på å høre din historie om hvordan du ble evakuert. Hva skjedde? Det som skjedde, det var det at jeg stod med lommelyktet midt i kjøkkenglaset, og så lyste på vattnet var kommet helt inn imot muren. Og da tenkte jeg at nå kan jeg vel bare ut i boden og hente fiskestondet, og så åpne vinduet, for nå kommer det snart en liten øre, noe som jeg kan dra opp og inn gjennom glaset, og så har jeg... Ømmen like ved å steike på han, da står ferdig på ømmen, så da hadde det vært det ferske og rett. Ja, men det ble ikke sånn? Nei, det ble ikke sånn. Det som skjedde, det var det at det kom en mann og banket på døra. Kom du ut, sånn? Hæ? Er du gæren? Det er jeg som bor her, ikke du. Og dermed så sa han bare hjalp da og da. Da lystret jeg bestandig overhodet, og så da kom det en diger traktor med en kjempediger skuff på. Og så var det å gå inn på den skuffen, og skuffen løftet en opp, og så åket vi ut her, altså rett inn her. Så var det det, og gammel det var da. Ja, hvor gammel er du? Ja, hva tror du? Ja, nei, da, jeg skal si det med en gang. Jeg er bare 97 år gammel. Så det er jo en... Det er begynnelse på en gammel alder.